Jeg er kanskje litt drøy for noen, det vet jeg. Men jeg snakker sånn pent bergensk, jeg vet ikke om jeg legger merke til det. Det er svensker, skjønner sikkert ikke hva jeg sier en gang, men... I Bergen så har vi også sosiolekt, sånn som her i Oslo. Noen sier jeg, meg og deg og ikke. Og jeg sier jeg, meg og deg og ikke. Det betyr at jeg er rik. Jeg kommer fra en rik familie. Jeg er jo lurfattig og lever på dem. Men det er fint. Men jeg føler at jeg kan ta litt... altså, rundt middagsbordet så snakker vi om litt andre ting enn folk fra andre deler av Bergen, så kanskje snakker litt... Altså litt drøyere, det er litt sånn, jeg, meg og deg og ikke, det er litt hardere. En fra Fyllingsdalen for eksempel, kan vi sitte rundt bord og snakke om runking. Når jeg, når jeg går inn på rommet og tar meg et runk, det blir dårlig stemning. Pappa begynner å slå, og når mamma begynner å drikke igjen, det er liksom... Hvis det høres litt mer, det høres litt mer elegant ut, du sier, jeg går inn på værelset mitt og tar meg et runk. Det er liksom bare sånn, ja, lykke til! Nei, Kristoffer, han er inne på værelset sitt, ja, han runker, ja. Han kommer når han kommer, ja. Det var vi jo. Det er så fint. Men så har jeg spøkt om voldtekt og sånn, og folk har blitt såret i salen og sagt at de ble det etter showet. Men jeg føler at jeg kan gjøre det, for jeg har blitt voldtatt selv. Eller i hvert fall, ikke helt voldtatt da, men jeg har runket et par ganger og ikke hatt lyst. Samme skammen. Samme skammen. Jeg føler at jeg må få lov til. Det er bra å klappe på, når det går inn og voldtekt.